Fattige land sier de ødelegges av klimakatastrofer skapt av rike land som blir rikere av å skape dem. Nå vil utviklingslandene ha sin del av oljeformuene på klimatoppmøtet i Egypt. Men det er ikke så mange som er interessert i å dele. Første dag i retten for 52-åringen som nå er siktet for drapet på Birgitte Tengs, 27 år etter at det skjedde. Etter at Høyesterett slo fast at rusavhengige ikke skal bli straffeforfulgt for bruk og oppbevaring av mindre brukerdoser, har terskelen for å prøve narkotika blitt lavere hos de unge, advarer Ap-politiker. Totalt misforstått, svarer Venstre. Og litteraturkritikk, ja, det er bare gratis reklame for forlagene, hevder forfatter. Vi er lojale mot leserne, hverken forlag eller forfattere, svarer kulturredaktør. Dette er Dagsnytt 18 mandag med Espen Aas. Vi starter med klimatoppmøtet i Egypt. De dødelige konsekvensene av klimaendringene er her og nå. Ja, slik åpnet FN-sjef Antonio Guterres sin tale på klimatoppmøtet i dag. Han ber om at rike land med høye utslipp skal betale for klimautleggelser i utviklingsland. Men det er få rike land som vil gi fra seg penger uten å få noe igjen. Statsminister Jonas Gahr Støre, du er til stede på møtet. Er du enig i at Norge som en stor produsent av olje burde betale for det? Jeg er enig i at Norge som et rikt land som har høye inntekter skal bidra mer. Det er jeg enig. Og jeg er enig i at de rike landene må følge opp det løftet som lå fra Parisavtalen i 2016 om et fond til fattige land, slik at de både kan møte klimaendringene som allerede kommer, de vet de er her, og forberede seg på overgangen til nye energiformer, så de skal slippe å gå ned den mest forurensende veien. Og det gjør Norge. Vi har altså løfter om å doble vår klimafinansiering fra Glasgow i fjor. Det leverer vi på. Og vi skal være i front på områder som det nå satses på, som blant annet skogsatsing, bevare regnskogen som Norge har vært med på å drive fram gjennom mange år, og vi nå får noen nye store muligheter fordi Brasil med ny president går i riktig retning. Så det er rettferdig, det er solidaritet, og det skal vi stille opp på. Ja, Guterres snakket om en highway to hell, og rettet da igjen pekefingrene mot de rike land. Hvor mye bør land som Norge og andre faktisk bla opp? Ja, som sagt så er det jo lagt en plan for dette som ikke er fulgt opp fullt og helt. Jeg mener Norge har fulgt opp sin del av den planen, og det handler om å stille opp med offentlige penger til finansiering. Det virkelig viktige her er jo å få opp investeringer i fornybar energi i land som nå skal ta sine valg. Og det er sånne valg som Indonesia, land som Indonesia, Vietnam, Brasil, Senegal, India. De tar nå valg. Skal de bygge flere kullkraftverk hvor teknologien er kjent og hvor det er lett å gå i gang med det? Eller skal de gjøre noe som over litt lengre tid kommer til å bli rimeligere og som ikke kommer til å ha utslipp? Satse på solkraft, vindkraft, havvind, hydrogen og så videre. Og der må vi altså få frem store private investeringer. Det er noe Norge jobber for, og det kan stimuleres ved at vi også bidrar med statlige penger, sånn som da Norge og andre land bør gjøre mer av. Det er en kombinasjon av det private og offentlige vi må få til i stor skala. Kikki Kleiven, du er direktør ved Bjerknessenteret for klimaforskning. Hva betyr det at nå tap og skade er den store saken på dette klimatoppmøtet? Ja, det er jo fordi det ikke ble fulgt opp skikkelig på klimatoppmøtet i Glasgow i fjor. Det som tap og skade går på, det er jo at klimaendringene er ikke bare noe som skjer nå og vil skje i fremtiden, men det er noe som har skjedd det siste århundret. Og det er jo akkurat dette historiske perspektivet som er det viktige med hensyn til tap og skade. For i dag så har vi å gjøre med tap og skade som er forårsaket av denne historiske oppvarmingen. Og tap og skade setter jo da klimaurettferdigheten i fokus ved at rike land har da produsert masse energi basert på fossilt, stått for store utslipp. Og det er da fattige land som selv har svært lite klimautslipp, som da mottar liksom de ødeleggende resultatene av klimaendringene. For
klimarelatert tap og skade, det er de virkelig alvorlige effektene av klimaendringer, som selv om vi klarer å kutte klimaendringer eller tilpasse lokalt, så skjer disse uavhengig. Det er store orkaner, det er flom, det er ras, det er virkelig de store klimakatastrofene som skjer plutselig. Og det er også tap og skade som følge av klimaendringer som skjer langsommere, det vil si en sakte stigning av globalt havnivå, som påvirker lavtliggende øystater i Stillehavet for eksempel, eller langvarig irreversibel tørke som vil da ødelegge jordbruk i mange regioner. Men det er først og fremst det historiske som er annerledes med hensyn på tap og skade enn klimafinansiering i det som skjer her og nå. Men hvor lett er det å beviselig rette pekefingrene i riktig retning for for eksempel da et høyere lavnivå, havnivå? Vel, det er veldig vanskelig å rette det tilbake til enkelte land, men det er jo ikke vanskelig å se på at de aller største klimautslippene over de siste 100 årene kommer fra land som først satt i gang med den industrielle revolusjonen med fyring på kull, og senere satt i gang olje- og gassproduksjon og har gjort dette i stor stil, og brent det, og bygget da stor rikdom og viktig samfunnsbygging for all del, men at det er en annen del av verden, spesielt av land i det globale sør, som utsettes i mye større grad for klimaendringen. Og stigende havnivå er jo noe som spesielt øystaten i Stillehavet, men også lavtliggende land generelt, og kyst som opplever erosjon i dag, er utsatt for. Så det er ikke vanskelig å peke fingeren tilbake på de store utslippslandene som har hatt ansvar for dette i ikke bare 10 år, ikke bare 20 år, men i 100 år. Og hvordan har de forvaltet det ansvaret frem til nå? Det er også statsministeren sier, det har vært fokus fra Parisavtalen på å få i gang og få i stand og få bygget opp dette store klimafondet. Og det går jo på å erstatte de klimaendringene som skjer her og nå, så avbøter det med for eksempel tilpasning, og da hjelp til å bygge opp teknologi for fornybar energi, altså det grønne skiftet. Men det er jo ikke nok ifølge de land som var med på, som sto bak dette viktige oppropet og fikk dialogen i gang i Glasgow i fjor på klimatoppmøtet, ledet an av Bangladeshs statsminister, så vil jo de ha fokus på det historiske ansvaret. Altså det å faktisk være, altså i Norges del da, skal vi helt tilbake til liksom starten på oljealderen vår, så liksom vi fant ekofisk i 69 og begynte å produsere tidlig på 70-tallet. Er det det vi skal ta ansvar for? Skal vi erkjenne det ansvaret? Og det er det jo klart at det var veldig mange land som ikke ønsket å komme i en sånn situasjon, og ledet an da USA, så var det flere land som sto veldig tydelig imot dette ansvaret. Det kom ikke inn i avtalen i Glasgow. Ja, jeg må bryte deg litt av der. Vi har den tiden vi har, Kikki Kleiven, for jeg må tilbake til Jonas Gahr Støre, som snart må forlate telefonen. I hva slags grad har også utviklingsland selv ansvar? Jeg tror i hvert fall det å peke fingre på liksom at noen har ansvar og noen har ikke ansvar, det tar oss ikke noe særlig sted. Det er ikke det kommer til å bli et sånn type ordning som sier at du skal lave en slags andel som land skal betale tilbake til på en ansvar. Det viktige nå, det er å få fokus på hvor vi er nå og hvor vi skal fremover. Og da må vi gjøre to ting. Det ene er å hjelpe de landene som allerede nå erfarer klimaendringer til å kunne forsvare seg mot det. Pakistan. Jeg skal ha ledet møte i morgen for sårbare samfunn sammen med Pakistans statsminister, at Pakistan kan beskytte seg bedre mot det som allerede treffer dem nå. Og det må vi mobilisere penger til, og vi må komme med hjelp og støtte til at de landene som er utsatte kan gjøre tilpasningstiltak på det som skjer nå. Og så er jo det store spørsmålet er hvordan vi får ned utslippene, så vi kan holde dette 1,5-graders målet i livet. Og da må vi skjerpe kravene vi stiller til oss selv for å kutte utslipp. Det har Norge gjort på denne konferansen. Vi må komme opp med penger og teknologi på hva som kan ta oss i fornybar retning, bort fra kull, bort fra olje, bort fra gass, inn i teknologier som kan fange og lagre CO2, alt det, og det har vi dårlig tid på, men på dette møtet er det også en god del optimisme og spore. Vi får nå betydelig fremgang på å bevare regnskogen i forhold til hva man trodde for et år siden, så er det fremgang og spore der. Vi har hatt et stort møte i dag om å utvikle grønn skipsfart. Hvis skip hadde vært et land, så hadde det vært det 8. utslippslandet i verden, og har til nå vært veldig lite regulert. Nå går skipsfartsnæringen og skipsfartsnasjonene kraftig inn for å gjøre noe med det. Så vi må få tiltak på hva som kan få dette problemet løst over tid, og det er jo å følge opp målet om å kutte utslipp,
komme til null i 2050 og betydelig langt på veien innen 2030. Kjetil Bragle Astaheim, politisk redaktør i Aftenposten. Du er også til stede på klimatoppmøtet og har rokket noen klimatoppmøter tidligere også. Ut fra den tonen Guterres la an i dag, hvor optimistisk er delegatene på nok et klimatoppmøte? Nei, tonen fra Guterres var jo veldig skarp, og han er gjerne veldig skarp. Så, og det er, verden er jo ikke på riktig kurs med tanke på det å stanse oppvarmingen på 1,5 grader, som var det målet de bekreftet i fjor da de var i Glasgow. Guterres gikk jo rett videre da til Pakistans paviljong rett etter åpningen i dag. Hva var det han ville sende slags signal? Nei, der møtte han da Pakistans statsminister, og det signalet Guterres ville sende var at Pakistan er et eksempel på at det trengs støtte til fattigere land som opplever at de rammes av klimaendringer. Pakistan har jo hatt en forferdelig flom i sommer. Anslagsvis 33 millioner mennesker som er berørt, en god del som ble drept, mange som er skadet, mange som har mistet hjemmene sine, bønder som har mistet husdyr, avlinger som har blitt ødelagt. Og Guterres budskap var at i Pakistan ser vi tap, og i Pakistan ser vi skade. Og så er spørsmålet, hvordan skal dette løses, hva slags mekanismer eller systemer eller fond skal brukes, og selvfølgelig det store spørsmålet, hvor skal pengene komme fra? Ja, og hvilke land ligger dårligst an i så måte? Nei, det pekes jo mot de rike landene, og så er det jo et land sånn som Kina er jo nå blitt verdens største utslipper av klimagasser, og Kina prøver å liksom ikke havne i klubben med de landene som har mye historisk ansvar, sånn at der er det jo en liten... Det er et av spenningsmomentene her da, i klimaforhandlingene. Og så er jo noe av det vi hører her, sånn som for eksempel Støre snakker om, så er jo en ting er å gjøre noe med de tapene og de skadene, klimaskadene som allerede er kommet på grunn av historiske utslipp. Men det viktigste er å stanse de, at det blir verre. Og da må også fattige land kutte utslipp, sånn som Pakistan er jo et land der utslippene øker ganske kraftig. Så det er jo disse to tingene som er viktige på dette møtet samtidig, både det å få denne tapp- og skadediskusjonen i en eller annen retning, og det å sørge for at utslipp kuttes overalt, og at de landene som nå skal utvikle seg økonomisk, gjør det med fornybar energi og klimavennlige løsninger. Kjetil B. Astaheim, politisk redaktør i Aftenposten. Takk skal du ha. Takk til Kikki Kleiven, direktør ved Bjerknes senteret for klimaforskning, og statsminister fra Arbeiderpartiet, Jonas Gahr Støre.